Skal vi være best og alltid være I toppen, så må vi aldri være tilfreds med det vi kommer. Vi må vite at vi skal være I Champions League hele veien. For nå velkommen til Aarbakke, som et av Europas flotteste mekaniske verksted. Vi driver med oljeservice. Vi driver med å lage deler til subsea og downhole-produkter. 75% av det vi lager, det deler som skal gå internasjonalt, mens 25% på hjemmemarked. Der vi gir fra 0 opp til 75%, så vi enormt stolte. Her første maskin som far og farfaren kom til Bryne I 1918, der de fikk tag I en maskin fra Sverige, der de skulle lage og lokke ut saumåler I denne. Og jeg var liten, og de trengte at folk I arbeid. Far lagde en ekstra trøye til meg, som ser under her. Der den trøya, for at jeg var bare 10 år, liten, og hadde stol for å nå ned for å lokke. Jeg fikk 10 øre per sko jeg lokte. Så gikk jeg og far I lag til banken, og spurte om et lån på 1 million, mot pant I farsen gar. Og da sa banken, hvis du tjener penger første året, så skal du bli kvitt faren sin pant. Og det gjorde jeg, sånn at jeg hadde med far sin pant I et halvt år, og så ble jeg kvitt til panten. Jeg CNC, seniorspesialist. Planlegger jobber og skriver ned fremgangsmåter for å fremstille delene. Vi dyktige på vanskelige, avanserte deler. Deler med sveis, påkladding, tunnel, superduplex. Og der har Sandvik Coromant stor kunnskap om maskinering. Sandvik Coromant har jo drevet I flyindustrien og I flere år, og da kom samme materiale inn I oljeindustrien, og da det bra å ha dem som en samarbeidspart. Silent Tools den gjør at vi kan utføre de arbeider som vi har I vanskelig material og lange overheng. Ja, vi har da ca. 60 maskiner, og vi leverer til hele verden. Og vi ville ikke klart leveransene våre uten Silent Tools. Det som skjer at verden I dag, den blir sånn at det mer inkonell, mer kladding, mer påleggsveising, mer eksotisk material som brukes både offshore og også nede I brønnen. Derfor blir kravet enda viktigere sammen med gode leverandører, som gjør at vi kan få ned skjæretiden og opprettholde effektiviteten. Et godt eksempel at dempet holder I sammen en god skjevfres, reduserte et produkt fra 22 minutter ned til 4 minutter. Sandvik Coromant det ikke bare en person avhengig av, men vi får hjelp fra hele systemet. Og det enormt viktig, sånn som vi ser både fra dempet bårstenge til gode holder, til gode skjærende verktøy. For meg, det hele linjen, det ikke bare liksom, en av delene som viktige, men få med deg hele rensjen.